Ja, da skal vi ta for oss undervisningen for kunnskapsord for helbredelse. Dette blir artig. Så gjennom det at vi er med og både ser det i praksis og får det teoretiske, så blir dette veldig bra. Og hjertet mitt, aktiver deg sånn at du kan operere den gaven her, sånn at du kan få lov å se hvordan det fungerer enda mer. Så hva er kunnskapsord og hvordan fungerer det? Jeg vil bare si at kunnskapsord er overnaturlig informasjon som vi får i den hellige ånd, som vi ikke skulle ha visst på en naturlig måte. Vi får en innsikt av Gud på en eller annen måte hvor han talte i oss og gir oss den informasjonen. Og hvordan merker man det? Jo, vi kan kjenne det på forskjellige måter. Når jeg for eksempel skal få et kunnskapsord, så kan jeg føle det i kroppen. Jeg kan kjenne en varme som strømmer i meg. Jeg kan kjenne at det prikk. Og jeg kan føle vibrasjoner og sånt. La oss si for eksempel at det skal et kunnskapsord for helbredelse, så kan jeg for eksempel kjenne at det får litt ondt i kneet mitt. Jeg kan kjenne at det begynner å prikke i venstre kneet mitt. Og da vet jeg, ja, det er et kunnskapsord. Da har Gud lyst til å helbrede noen enten på gata eller på det møtet som jeg er på. Eller så kan jeg for eksempel kjenne at en strykning over skuldra mi. Og da vet jeg, ja, det et kunnskapsord. Gud har lyst til å helbrede noen som har ondt i skuldra si. Iblant kan vi også få kunnskapsord gjennom at vi ser det i bildet også. Vi kan se for oss ting. Jeg kan for eksempel se noen som har, jeg kan se for meg en lever eller en lunge. Og da vet jeg at Gud har lyst til å helbrede det. Og det er også noen metoder som Gud taler til oss gjennom. Så det er veldig fint. Når det gjelder den gaven, kunnskapsord, hvor kommer det fra? Jo, vi skal se i Bibelen. Så hvis du ser sammen med meg i 1. Korinterbrev, kapittel 12, vers 8. Det står her i det kapittelet her om åndens gaver. Det finnes 9 åndelige gaver. Vi skal ta for oss den gaven med kunnskapsord. Da står det her. For til en blir det gitt visdomsord ved ånden. Til en annen kunnskapsord ved den samme ånd. Til en annen tro ved den samme ånd. Til en annen nådegave til å utføre helbredelser ved den samme ånd. Så her leser vi at til en blir det gitt kunnskapsord ved den samme ånd. Også når vi driver på med skattejakt, så opererer vi i gaven med det å få kunnskapsord. Og dette er for alle troende. Og den hellige ånd er jo med oss. Han bor i oss, ikke sant? Og når Gud er for oss, hvem kan da være mot oss? For Gud elsker oss så høyt og vil bruke oss. Så den gaven her er en særskilt gave som vi kan få lov til å trene opp enda mer gjennom trening. Flere ganger har jeg fått lov å oppleve at Gud har brukt meg i kunnskapsordet. Det er samme ønske han å gjøre med deg. Han vil bruke deg til deg i de riktige situasjonene. For det kunnskapsord, det inspirerer folk til å søke ut. Folk får en aha-opplevelse bare, oi, wow, hvordan visste du det her om meg? Hvordan visste du at jeg har 3 søsken? Hvordan visste du at dette var navnet til mora mi? Eller hvordan visste du at jeg har vondt i venstre hofte? Så er det gjennom kunnskapsordet, så får Jesus ære for det. Så det er en veldig genial gave som vi kan bruke i forbindelse med evangelisering, og når vi har møter, og når vi skal betjene troende. Når det gjelder det med tro, så er det sånn at alt i Guds rike gjøres gjennom tro. Vi må ha tro for ting. Det står i Hebreerne kapittel 1, vers 6, så står det at «Men uten tro er det umulig å være til behag for han. For den som kommer til Gud må tro at han er til, og at han er den som belønner den som søker han med iver.» Så vi må ha tro. Og så må vi ha tro til Gud for at han er til, og at vi søker han. Og da bare forvent at Gud vil bruke oss, og at han vil gi oss ting. En annen ting med helbredelse er jo at det blir forløst gjennom å ta en risk. Vi er nødt til å ta en risk. Hvis jeg ser en person som går ut på gata, og jeg kjenner hjertet mitt at «Oi, hun der har vondt i ryggen sin», det er jeg nødt til å gjøre det. Jeg må gå ut fra min komfortable zone, så må jeg gå til henne og si «Hei, unnskyld, jeg bare fikk en følelse at du kanskje har vondt i ryggen, stemmer det?» Og hvis det da stemmer, så er det en gyllen anledning til å dele med henne med Jesus, og dele med vedkommende om at Gud elsker deg, og at han har lyst til å helbrede deg. Så kunnskapsord, det skaper tro. Det skaper en forventning om at Gud vil gjøre noe. Gud har lyst til å komme. Det som også er mektig med kunnskapsord er at når vi sier et kunnskapsord, så er det kraft i ordet. Vi taler ut ordet, og så kommer den hellige ånd og bekrefter med helbredelse. Så av og til når jeg møter på folk som har la seg vondt i kneet sitt, så kan jeg bare si, hei, unnskyld, har du vondt i kneet ditt? Og i det jeg bare sa spørsmålet, stilte dem spørsmålet, så kom Gud og tok bort smerten, fordi at jeg bare sa det i tro. Jeg bare åpnet opp munnen min. Så det er en veldig mektig måte å nå folk på. Så når vi da kombinerer helbredelse og kunnskapsord sammen, så blir det en uslåelig kombinasjon for å nå mennesker på en veldig herlig måte. Så nå skal vi se videre på hvordan det var når vi var ute på gata her, og når vi opererte det med kunnskapsord, så følg med på det her.